Hvordan var det for jødene da holocaust nådde Norge? Den 9.4.1940 angrep Tyskland Norge. Det var få jøder som følte seg truet og valgte derfor å ikke forlate landet. De følte at de var trygge og valgte å stole på det norske politi, men under krigskampen fikk Sør-Norges politi en ordre av nazistene. Beskjeden var at de skulle beslaglegge alle radioapparatene som de norske jødene eide. Den alminnelige oppfatning blant jødene før oktober 1942 var at de skulle likvideres enkeltvis ved at de skulle beskyldes for forseelser mot okkupasjonsbestemmelsene eller mot andre forordninger. Jødene var derfor ytterst forsiktige og mente ved lojal opptreden å kunne inngå arrestasjon. Det ble noen enkelte arrestasjoner av jøder, og Benjamin Blid fra Rælingen var den første jøden som ble deportert. Deportert vil si at man ble utvist fra landet eller bortført. Han ble bortført 27.4.1941 til konsentrasjonsleiren Gross-Rosen og døde samme år her. Dette skjedde 11 ganger med 11 forskjellige jøder før jødeaksjonen høsten 1942. Av oktober 1941 startet forberedelsene på å utrydde enhver person i Norge med jødisk blod i seg, jødeaksjonen. Alle mennesker som hadde blitt stemplet som jøde, eller hadde jødisk blod, skulle få stempelet en J i passet sitt. Dette kom frem via avisene som kom ut 20. januar 1942, og de norske jødene ble mer bekymret. Nå ble jødene satt i systemer, og dette førte til at flere ble tatt under massearrestasjonen i slutten av oktober og hele november. 24. oktober 1942 kom jødene skjebnesvanger orden til det norske politi. Alle jøder skal arresteres. I første omgang var det menn i alderen 15 og oppover. Deretter var det kvinner og barn. Ordrene fra nazistene ble satt i gang 2 dager etter den kom ut, og den ble fullført fra punkt til prikke. Alle menneskene med J i passet ble tatt og transportert ut med skip. Det første skipet som ble sendt ut retning Tyskland, gikk torsdag 26. november klokken 15.00. Dette var starten på massearrestasjonene. Jødene som bodde på Østlandet ble sendt til Oslo havn, deretter lasterommet på et av skipsbåtene Dono, og deretter til endestoppet, konsentrasjonsleiren Auschwitz. Av de jødene som kom til Auschwitz den dagen, ble 186 arbeidsføre menn skilt ut av totalt 532 jøder. Resten av de som ikke kunne arbeide, kvinner og barn, ble enten skutt eller ført til gasskammerne som var på konsentrasjonsleiren. Arrestasjonene fortsatte, og det ble jobbet grundig med dem. Den 24. februar 1943 ble 159 jøder fra Trondheim, Kristiansand, Narvik, Bergen, Stavanger sendt ut med båten Gotenland. Arrestasjonene av jødene var ikke ferdig før alle eiendeler og formue var vekke. Quisling kom ut med ny ordre den 17. november samme året og sa at nå skulle alle halvjøder og kvartjøder også registrere seg. Med andre ord, alle som hadde tilknytning til jødedommen skulle. Det var til sammen 1800 jøder som var i Norge i våren 1940. 772 stykker ble transportert til Tyskland, til konsentrasjonsleiren Auschwitz. 230 familier ble utslettet. Flere flyktet til Sverige. Blanche Maillot var en jødinne som ble født 1924 i Ungarn, og hun hadde en tilknytning til Norge. Hun ble transportert til konsentrasjonsleiren Auschwitz i 1944, bare 19 år gammel. Her er hennes historie. Vi var 3400 jøder ombord i toget. Begge mine bestemødre var med, 92 og 82 år gammel. Den yngste av mine slektinger var niese på 56 år. Jeg husker den gule røyken som steg opp fra korssteinene. Vi visste ikke hvor vi var. Den flotte mannen i ridestøvlene pekte ut hvor vi skulle gå. Av de 35 medlemmene av Blanche-familien ble hun og hennes søster kommandert til venstre.
De fleste andre, barn, syke, gamle og gravide, fikk ordre om å gå mot leiren. Der fikk de beskjed om å kle av seg og gå ned i dusjene. Ingen visste at de skulle dø i løpet av et kvarter.